Norges deltaker i Melodi Grand Prix, Didrik Solli-Tangen, gjennomførte lørdag ettermiddag sine første sceneprøver på Fornebu Arena. Jeg er veldig fornøyd med alt som har kommet i dag. Jeg må si at lys og scene og lyden ikke minst er kjempebra, så jeg er utrolig fornøyd med hva de har gjort der ute. Det hadde jeg på en måte hørt fra rykter fra de andre landene også, så jeg hadde jo noen forventninger selvfølgelig til det som var her. Selv var han fornøyd med gjennomføringen. Jeg føler som jeg sa i stad at jeg har vunnet allerede ved å være her, så jeg er kjempefornøyd uansett hva som skjer. Norges nye Grand Prix-stjerne også er takknemlig for all støtten han har fått så langt. Tusen takk for alt dere har gjort. Dere har vært utrolig snille som har støttet og stemt på meg til nå. Og så sier jeg bare følg med 29. mai, jeg skal gjøre dere stolte.